Hei, navnet mitt Ranveig Sæther. Jeg jobber ved Regionalt kunnskapssenter for habilitering ved NTNU. Jeg har vært med I et arbeid I regi av det nasjonale kompetansetjenestenettverket for habilitering for å utvikle en emneknagg som heter habilitering, som ligger på helsebiblioteket sin side. Og denne knaggen den har vært tilgjengelig nå siden 18. mai, og vi håper at mange av dere innen feltet har lyst til å ta den I bruk. Bakgrunnen for å lage en sånn emneknagg at det et økt fokus på kunnskapsbasert habilitering, et krav om at vi skal jobbe kunnskapsbasert, og det også et svar på en spørreundersøkelse våren 2017 rettet til habiliteringstjenestene, der det var spurt om dem, I hvilken grad de benytter forskningsbasert kunnskap. Så det litt bakgrunnen for at vi dro I gang det her arbeidet. Så nå tenkte jeg at jeg skulle vise dere nettsiden hvordan den har blitt. Nå vi inne på helsebiblioteket siden forside. Her det mulighet til å logge seg inn med en egen bruker, ser dere oppe I høyre hjørne. Men så vi så heldige da å ha fått en ny emneknag, altså habilitering, blant mange andre knagger her på siden. Så vi klikker inn på habiliteringsknaggen, så ser den sånn ut. Vi har ulike overskrifter. Det ene oppslagsverk, det retningslinjer og veiledere. Hvis man klikker seg inn her, så vil dere finne flere. Litt sortert etter det med barn og unge, demens og så videre. Videre så har vi overskrifter som heter database. Her finner dere flere databaser. Her det også gjort en sortering der med generelle databaser og systematiske oversikter og mer fagspesifikke. Databaser her. Ellers så finner dere verktøy og ulike organisasjoner som det kan være nyttig å vite om man jobber med habilitering. Og pasientinformasjon helt nederst her. Nå har jeg med vilje oppover det med oppsummert forskning, for det har vært en nytt for oss. Innen habiliteringsfeltet har vi fått tilbakemeldinger på at man skulle gjerne bare ha et tastetrykk og funne akkurat den forskningen ut etter. Så enkelt det dessverre ikke. En må nok innhente kunnskap om det, hvordan en søker etter forskningslitteratur. Og derfor så har vi lagt inn to linker her om kunnskapsbasert praksis. Den ene knyttet til et e-læringskurs som ligger på helsebiblioteket fra før. Vil dere se ulike moduler? Det vil ta det altså 4-5 timer å gå gjennom det kurset. Men det vel anvendt tid. Og så har vi det kurset som R-Hab har vært med da og utviklet, kunnskapsbasert habilitering, med et åpent nettkurs på 3 moduler med mulighet for påbygging. Her kan dere lese litt mer om det kurset. For I dag så har vi 600-700 studenter som holder på akkurat med de her modulene. Og hvis vi scroller oss litt lenger ned på siden, så finner vi noe som heter Aktuelt. Her har det det klinikere som har sendt inn små artikler til oss med aktuelt, både smått og stort, innen habilitering som de har lyst til å dele. Og der vi fortsatt åpent for å ta inn artikler fra dere innen feltet, sånn at siden blir mer levende. Et eksempel her, Bedre liv med BLIS. Da har jo Kristine Statskleiv og flere av hennes kollegaer skrevet en kort artikkel om bedre liv med BLIS. Dette jo siden som fortsatt under utvikling. Den ble publisert 18. mai, og vi ønsker gjerne innspill fra dere innen feltet. Kontaktpersoner, det Katrine Utne Sandberg ved RHABU og Ingunn Mikkenes Brendryen ved Helsebiblioteket. Så gjerne ta kontakt med dem. Da håper jeg at dette blir en nyttig side som dere klinikeren kan ta I bruk. Og som sagt, ta gjerne kontakt så vi får utviklet siden til å bli best mulig.